Hovedstadsområdet har vært bebodd siden steinalderen, og siden da har befolkningen vokst. Da Harald Hardråde grunnla Oslo for ca. 1000 år siden, talte området noen beskjedne tusen. Ha det bra, Akershus! Jeg er tilbake i løpet av juni! Ok. Ja, men... Boy. Men da forestilte det seg nok ikke at i 2015 ville det bo over 1,2 millioner i Oslo og Akershus, som skal reise til og fra hver dag med varierende mengde bagasje og varer. For det foretas over 900 000 kollektivreiser og mer enn 2,2 millioner reiser med personbil, altså mer enn 3 millioner reiser hvert eneste døgn. De fordeler seg slik. Infrastrukturkapasiteten, spesielt i rushtiden, nærmer seg maksgrensen. Og når den antatte befolkningsveksten de neste 15 årene er på 300 000, innebærer det at antallet reiser vil vokse kraftig i årene fremover, som ytterligere vil presse transportsystemet i Oslo og kommunene rundt. Det er så koselig når alle står så tett. Alt for lite nærhet til Norge. Hovedårsakene til lange køer og trange tog og busser er at det bor og jobber mange mennesker i området, personbilbruken er høy nok som den er, og at Oslo sentrum er et nav for all trafikk. For alle tog, flere hovedveier og en stor del av lokalkollektivtrafikken sluses gjennom Oslo sentrum. For må det være sånn? Jeg skal til Bislett, ikke Oslo S. Noe må gjøres. Derfor har Jernbaneverket, Statens vegvesen og Ruter fått i oppgave å lage en konseptvalgutredning, kalt KVU Oslo-Nave. Prosjektet har sett på hele transportsystemet for å kunne foreslå en helhetlig kollektivløsning. Kø! Hva kan vi gjøre med dette da? Målet er at all vekst i persontrafikken i de store byområdene skal avvikles med mer gåing og sykling. Og ikke minst med kollektivtransport, som har langt høyere kapasitet og er mer miljøvennlig. Derfor må kollektivtrafikken bli et bedre alternativ enn personbil, og for å oppnå dette trengs en rekke tiltak i tiden frem mot 2030 og 2060, som gjør at vi vil gå fra nav til nettverk. Det innebærer hyppigere avganger, nye linjer, bedre knutepunkt og tilbringelinjer. Syklister og fotgjengere må få trafikksikre og gode forbindelser. Slik får vi god flyt, trafikken blir sømløs. Alt må ikke gå gjennom Oslo sentrum. Økt hyppighet betyr avganger i Indre Oslo by minimum hvert 50 minutt, avganger innenfor Asker, Ski og Lillestrøm minimum hvert 10. minutt, linjer utenfor disse områdene får avganger minimum hvert 30. minutt. Jernbanen får ny tunnel fra Oslo S til Lysaker, parallelt med dagens tunnel. Da kan lokal- og regiontrafikk separeres og gjøre det mulig med hyppigere avganger. Samtidig blir det mer plass til godstransport. Lokaltoget får en tunnel fra Nationaltheatret til Alnabru-området. Denne gir nye reisemuligheter gjennom sentrum av Oslo med nye stopp, for eksempel på Bislett, Sagene, Sinsen og Økern. T-banen er allerede i ferd med å bli oppgradert til en moderne metro, som vil få en ny tunnel fra Majorstuen via Bislett, Stortinget og Grünerløkka til Bryn. Den nye tunnelen gir plass til flere avganger på grenbanene. Den gjør at også metroen blir to adskilte systemer som krysses på Stortinget stasjon. Du, det er jo helt konge, men hva med trikken? Jeg burde kanskje heller ta trikken. Trikken vil få nye linjer. En på Ring 2 fra Bryn til Skøyen via Majorstuen, og den andre fra Bryn til Sinsen via Økern. Nye byområder får kollektivtilbud, og det skapes nye og bedre reiseforbindelser på tvers av byen. Med nye ruter og intensiverte avganger får vi et nettverk med effektive knutepunkter og enkel omstigning. De regionale byene i hovedstadsområdet vil styrkes som kollektivknutepunkt. Hyppigere avganger på lokale tilbringelinjer gir bedre adgang til knutepunktene. Tilbringelinjer, hva er det? Det er busser eller trikker som kjører lokalt og bringer folk til knutepunktene hvor de kan bytte til et bedre reisetilbud. Ok. Lysaker og Bryn blir byporter på hver sin kant av sentrum. Viktige knutepunkter hvor mye av regiontrafikken møter byen fremfor å fylle opp veiene i Oslo. Her blir det enkelt å bytte til banebaserte løsninger som går ofte og til nye steder i sentrum. Gateparkeringen i sentrum av Oslo skal reduseres, syklistene får egne sykkelfelt og fotgjengerne får mer plass og bevegelsesfrihet. Dette gjør det tryggere og enklere å være myk trafikant i Oslo. Attraktiv kollektivtransport er en bærebjelke i en trivelig storby, og er strukturerende for areal- og samfunnsutviklingen. Ved å gå fra nav til nettverk får vi et transportsystem for hovedstadsområdet som kan vokse i takt med befolkningen. Det gir en bærekraftig hovedstad med god fremkommelighet for alle som reiser i eller gjennom byen.